Når man skal ut og gå på tur, så er det viktig å velge riktig tursekk. Jeg har forskjellig størrelse på sekkene mine, og velger da selvfølgelig ut fra hva slags type tur jeg skal på. Skal jeg på en lengre tur, så velger jeg da den største sekken jeg har. Akkurat nå er det en 70 liter. Den er litt liten, så jeg får snart en litt større en. Men på den så er det muligheten da til å ha med det meste av det jeg trenger oppi sekken. Og det er også mulighet til å feste ting som telt og liggeunderlag og lignende på utsiden utenav sekken. Skal jeg på en tur som ikke er altfor lang, men hvor jeg kanskje skal lage litt mat og ha med litt ekstra utstyr, så har jeg en mellomstor størrelse som er veldig grei å ha på ryggen. Den er god å gå med og rommer ganske mye. Ellers så har jeg denne som jeg skal bruke i dag på en liten, kort dagstur. Da er ryggsekken for en liten dagstur pakka, og så får vi se da etter hvert hva jeg har oppi den. Da har jeg kommet ut i marka på en liten dagstur. Og da har jeg med meg en liten sekk, og i dag tenkte jeg skulle vise hva jeg vanligvis har med meg når jeg er ute og går korte turer på dagen. Når jeg pakker med meg det jeg skal ha med på tur, så tenker jeg først og fremst at jeg har med meg klær som passer for været for den dagen. Jeg har alltid med meg en dunjakke som jeg pakker i en liten vanntett pose. Den har jeg alltid med meg for sikkerhets skyld, men som regel har jeg ikke bruk for den. Men det er greit da hvis det skulle oppstå en eller annen situasjon. Det neste jeg tenker på er å ha med førstehjelp. Litt skriv med det viktigste inni. Hvis det skulle skje et eller annet, hvis jeg skulle skli og ramle eller slå meg, eller at jeg møter på andre som er skada på turen. Jeg har alltid med meg kart og kompass. Selv på kjente steder så har jeg med meg det. Kan komme værsituasjoner plutselig som gjør at man må trenge det for å kunne navigere seg ut av der man er. Jeg har også med meg en GPS, men jeg synes det er greiest å bruke vanlig kart og kompass på turen. Og det siste, og kanskje det viktigste, det er da å ha med seg litt mat og drikke på turen, slik at man kan stoppe opp og kose seg litt og se på alt det som man kan se på ute i naturen. Jeg har tatt med noe av det som jeg pleier å ha med på tur, på en vanlig liten dagstur. Det viktigste jeg har med er vann. For det første så er det godt når du går på tur, og for det andre så er det viktig hvis man... Det er viktig å ikke gå tom for væske i kroppen. Så har jeg med meg en liten matpakke. I dag har jeg tatt med rundstykker som inneholder mye grovt mel og gulrotrundstykker med ost og skinke. Enkelt og greit og veldig godt. Så har jeg med litt grønnsaker, litt tomat i dag.
Så har jeg alltid med meg en liten spekepølse. Det litt salt, og det trenger man når man går på tur, og så det godt snacks. Og selvfølgelig har jeg med meg kaffe. Eller te. Når man går mye, så trenger man energi, og da har jeg med energibarer. Disse her har jeg laget selv. Det mye søtt inni, men også veldig mye, mye sunt og godt. Det stort sett det jeg har med meg ut og, når jeg er ute og går. Enn jeg tar med meg en vørterøl også, det mye energi inni, og smaker godt. Det tre ting som jeg nesten glemte å nevne. Det en hodelykt. Det veldig lurt å ha med. Plutselig så kan man turen bli litt lengre enn man har planlagt, og det kan bli mørkt, og da det kjekt å ha en lykt å lyse opp med. Og selvfølgelig må man ha med seg litt frukt. Og sist, men ikke minst, et godt sittunderlag. Det må man ha sett seg ned på når man skal nyte naturen, slik som jeg gjør akkurat her nå. Grønt og fint i alle retninger. Oppi her så prøver sola å bryte gjennom. Dette har vært en fin dag.